Forbindelsen vår til IFOR-William er jo gjennom AK-systemet som er autoriserte forhandlere av IFOR-William-tilhengere her i Rogaland. IFOR-William-hengere er jo vanvittig robuste hengere. De tåler enormt mye bank. Det gjør jo at det er mye entreprenører som velger å bruke dem. De har tippmuligheter på hengeren, og de er stabile, gode hengere å kjøre på veiene. Om du kjører de tomme, eller om du kjører de med fullt glass. De har et stort segment, og alt fra små hengere til mer robuste entreprenørhengere og til hestehengere, som også selger litt av. Vi selger en del dyre transporthengere fra IFOR-William. Ved et salg av en IFOR-William-henger så fokuserer vi jo voldig på den kvaliteten som en IFOR-William-henger har, og vi har eget serviceverksted med egne servicefolk som tar servicer på dem og reparasjon og vedlikehold. Vi har utstyr for enhver anledning egentlig, og har vi det kinnet så skaffer vi det stort sett.